Kan en nordisk mester i karate hjelpe oss å skille mellom to eikeparketter fra to ulike byggevarehus? Det her fra Byggmax, 20 års garanti, koster så mye. Så har vi tilsvarende gulv fra et annet byggevarehus. Som alle vet, så må gulv tåle harde slag fra undersiden av menneskefot. Så la oss sjekke om det er noen forskjell på kvaliteten. Lærling! Lærling! Tid for testing. Yes, da setter vi i gang. Hvilken begynner vi med? Har du blandet produktene sammen, eller? Da tar vi nærmere titt. Ja, det er det dyre gulvet, ja. Det er ikke noe tvil om det. Kjenner du på finishen? Overflatebehandlinga. Det er veldig bra. Det er helt samme, ja. Det er ikke noe forskjell, jo. Det er helt likt. Da har vi situasjonen her. Forskjellen er at det ikke er noen forskjell. Det er bare prisen som skiller. Vinneren er Byggmax!